til Apple, den forsøker å ta kontekst inn i bildet. Sant? Han hadde full tilgang til alle vitenskapelige arbeider og alle, hele kontaktlisten og sånne ting. Og i tillegg til sånn stemmegjenkjenning. Det som da var det urealistiske med den, det mest urealistiske, det var det at denne der, han fyren i maskinen klarte egentlig å forstå litt sammenhenger. Og det som meningen med det som ble sagt, og det har vi fortsatt ikke eksempler på. Ellers var jo den også da overdrevet hvor enkelt det var å snakke til maskinen. Så har vi den fra Microsoft med sånn fremtidsvisjon, og den var jo mer realistisk. Det er jo mye av det vi har i dag, touchskjermer og sånne ting. Bortsett fra at det er noen hakk frem før vi får den oppløsningen, den kvaliteten på utstyret. Og det er litt artig å se disse fra BBC. For på mange måter så vil de liksom se fremtiden med videotelefon. Og det var jo den store tingen på 60- og 70-tallet, altså telefon der du kunne se folk. Som ikke så veldig vanskelig å forholde seg heller, for det var en sånn kombinasjon av telefon og fjernsyn. Men det de ikke kunne forholde seg var at nå mens vi har muligheten, så bruker vi det veldig lite. Jeg var på et foredrag på Stanford i 1979. Det hadde Bell Telephone i USA. De hadde hatt et svært dyrt eksperiment. De hadde installert videotelefonen i en landsby med 1200 mennesker, en liten by i USA. Og når han der fyren skulle foredrag, så sa han at det er veldig enkelt, sa han. Det er en konklusjon. They won't have it. Folk vil ikke ha videotelefon. Altså, det er av og til greit. Du sitter i et Link-møte, et Skype-møte. Du skal se barnebarna dine, sant, som små barn. Men stort sett ikke vi interessert i videotelefon. Altså, du har ikke lyst til å ta på deg slips og dress før du tar telefonen i tilfelle det er sjefen som ringer. Så stort sett så klarer vi oss fint uten. Og vi klarer oss etter hvert fint uten telefon nå. Vi begynner å sende mye mer meldinger og den typen ting. Men det er jo disse ideene med det som vi presenterte, det er det å bruke kontekst. Altså når du har alle data. Denne tale-input, det er en flott gimmick, men du trenger den egentlig ikke. Men du kan komme langt bare du vet alt om brukeren, alle bestillingene han har gjort, hvor han er henne, og så videre. Men igjen er selvfølgelig problemet å få de data på en fornuftig form. Sant? For det flyselskapene sender jo ikke disse bestillingene nødvendigvis på noen enkle, standardiserte format. Sant? SAS har sitt oppsett, Norwegian har sitt oppsett. Og alle de dataene er egentlig beregnet på å kunne leses av mennesker. Sant? Har du kunnet fått en XML-fil fra SAS, så hadde det vært veldig greit hvis det var i standardformat, men det får du ikke. Så et problem du har som er ikke uoverkommelig, men vanskelig, det er å få ting på standardformat. Så det tar nok en stund før vi får de tingene der. Da skal vi se på det å være på nett hele tiden. I dag får du stort sett dekning der du er, selv om det ikke er overalt. Vi lager et system for rørleggere, og de har da en mobilbasert applikasjon, så de kan bruke hvor som helst. Men da må vi være klar over at det ikke er alle steder det er nettkontakt. Så du må kunne registrere data selv om det ikke er nettkontakt. Det vi da gjør er at når systemet igjen ser et nett, så overfører de dataene til nettet. Og så laster vi ned noe på forhånd. Så hvor er det rørleggeren ikke på nett? Jo, det kan være hyttefelt oppe på fjellet, eller nede i kjellere på sånne bygg som det her. Der kan det være dårlig nettkontakt. Men stort sett så er vi innenfor nett. Vi kan få meldinger som er mottas når de blir sendt. Like online som med telefon. Pusttjenester, som vi så i forrige kapittel, vi snakket om før, at man forteller når flyet går. Og så kan du utgi stedsbestemt informasjon. Det kan være kartsystem, som vi har sett, eller gjerne sånn overlay, som vi så fra den Microsoft-filmen, at du holder opp telefonen din, og så får du beskjed at den restauranten der borte har tilbud, sant, og får komme til det hotellet, så går du til høyre her, og sånne ting. Og etter hvert kan vi tenke oss bilnavigatorer, de nye bilnavigatorene, altså nye fancy biler, har sånn head-up display, som du ser på frontruten.
Og da kan du etter hvert få tegnet inn piler i gaten om hvor du skal kjøre. Det har jeg tenkt å være en nyttig applikasjon. I dag må du se på navigatoren, ok, du skal til høyre, og så må du finne den veien. Men med et sånt head-up display så kan du tegne den pilen du skal kjøre i veibanen. Så det kommer allerede nå. Du kan filme alt som skjer med hjelp av Google Glass, altså briller med nettkontakt og filmmulighet, kamera. Men så er ikke det alltid ting virker. Sånn social discovery-apper, ideen med det her, det er at du skal kunne fortelle hvor du er henne. Sant? Og andre personer skal vite hvor du er til enhver tid. Og CNN bruker det her som en av sånn topp 10-liste over teknologifiaskoer. Du er ikke interessert i å fortelle alle dine, altså folk som du kjenner eller har deler felles interesser med, du er ikke nødvendigvis interessert i å fortelle dem hvor du er. Sånt. Det kan være noen som liker det samme som du, samme bøkene, samme filmen, samme musikken, men de kan still bli idioter eller tosker, så det er ikke sikkert at du nødvendigvis vil sitte og prate med dem i den baren. Ja, Minority Report viser oss noe nytt. Skal se om dette klikket mitt virker her. Tom Cruise. Reklamene snakker til han. De skanner øynene hans. Så finner du hvem han er. Han er nervøs for å forsøke å være hemmelig, men det er ikke så lett i en sånn verden. Du kunne tenke deg her med å realisere, ikke med øyeskanning sånn som her, men bare med at du har en ID-brikke på deg. Ideen er at han kan ikke være anonym i denne verden her da. Det er en sebar film, for de har en del gode eksempler på sånn fremtidsscenario. Så det er reklameplakater som ser hvem du er, og så tilpasser reklamen. Og her er eksempel på realistiske ting som de har begynt å lage. Men da vil de da bruke, nå bruker de ansiktsgjenkjenning her. Men kanskje det her er ting vi ikke ønsker. Og i hvert fall ikke på den måten at hele det der svære plakaten som alle folk kan se, vil fortelle noe om deg. Sånn, welcome back to Gap. Du er ikke sikker at de vil si, vil at du vet at du har vært der før. Så det her kan jo være et stort inngrep i privatlivet. Det er et annet eksempel. I dag på flyplassen så er det sånne store tavler som viser om flyene. Men du kan tenke deg, hvis du står foran tavlen, så viser de ditt fly. Men da er det selvfølgelig tåpelig å ha en tavle, for da kan du like godt vise det på mobil. Så når du er på flyplassen, som vi snakket om i sted, så må jo systemet gå ut for at du skal ta et fly. Og så vil du ta opp mobilen, så ser du når ditt fly går, kassa gate. Du trenger ikke de store tavlene lenger. Så disse tavlene her er kanskje noe som vil forsvinne etter hvert. Og du kan jo ikke vise personlig informasjon på store tavler. Det er jo det som er feil, den Minority Report, og det vil du aldri akseptere i praksis. Men at du ser det på mobilen din, sant, når du går forbi det Gap, så kan jo den fortelle deg om det tilbudet Gap har akkurat nå, hvis du er interessert i det. Et problem vi har i den moderne continuous online-modellen er at vi må multitaske, vi må gjøre mange ting samtidig. Av og til, når jeg fikk min første bærbare PC på nett, så tok jeg med på møter, men så fant jeg fort ut, det er ingen vits å gå på møte hvis du har med en bærbare PC. Det er ingen vits å være på forelesning hvis du følger med på det som er på skjermen i stedet for det som skjer her. Du klarer ikke to ting samtidig. Og det jeg tenkte når jeg går på seminar og hører på et foredrag, tenkte jeg at hvis foredrag er kjedelig, så er det greit å lese e-post. Men det blir ikke sånn.
Du begynner å lese e-post, så svarer du på e-post, og plutselig så er halve dagen gått. Du har ikke fått med deg en ting av det som skjedde der. Så poenget er at enten er vi til stede, eller så er vi ikke til stede, og det er veldig få som klarer å gjøre to ting. Han Nicholas Carr, som er kjent IT-skribent, skrev masse bøker, han advarer mot at vi mister evnen til dyp konsentrasjon, fordi vi får så mange inntrykk samtidig. Altså det blir egentlig akkurat som en som ser på TV, som der ting skifter hele tiden. Du blir ikke i stand til å konsentrere deg. Og han viser at det kan påvirke utviklingen av hjernen. Altså, vi tror jo kanskje at hjernen er en fast ting av oss, men det viser seg at den påvirkes av den jobben du gjør. Så det de har undersøkt taxisjåfører i London, der det er veldig sånn komplekst veinett, og selvfølgelig gjort enda mer komplekst ved at det er trafikk, så det er ikke sikkert at korteste vei er raskeste vei. Og de taxisjåførene har mye større visuell del av hjernen enn det andre folk har. Så de utvikler den delen av hjernen du bruker, akkurat som i muskler. Altså. Løfter du vekt, da får du større muskler her. Og sånn er det med hjernen da. Bruker du den visuelle delen veldig mye, så vil den delen utvides av hjernen. Og du blir bedre på å gjøre akkurat det. Sånn som disse taxisjåførene. Og han mener da at hvis vi hele tiden holder på med nye ting, og ikke klarer dyp konsentrasjon, så vil det påvirke hjernen. Men det kan jo hende at det som skjer er at vi blir gode til å følge med på mange ting samtidig, men samtidig kan vi konsentrere oss. Og det er klart at vi mennesker, det er klart at du kunne ikke være for konsentrert. Hvis du var på rypejakt, så kunne ikke du være konsentrert bare med ryper. Du bør jo se på den tigeren som kommer løpet nå. Så hele tiden har jo mennesker hatt ideen å skanne omgivelsene rundt seg. Men du konsentrerer deg med en ting, men du samtidig vil gjerne følge med på andre ting som skjer i bakgrunnen. Og selvfølgelig, i veldig mange oppgaver så må du kunne konsentrere deg, så den evnen vil jo være like viktig i dag som før, selv om kanskje flere faller i den fellen at ikke de klarer å konsentrere seg. Så det kan godt hende at vi får mer nyansert bruksmønster av ting, at du ikke tar imot alle meldinger på Facebook eller alle e-poster, men at du er litt mer selektiv. Jeg har jo kommet til den situasjonen, jeg bruker e-post mye, men nå får jeg færre e-poster enn noen gang. Hvorfor det? Jo, for altså nå er det tilbake sånn det var på 80-tallet, jeg får bare fornuftige e-poster. For hver gang jeg får reklame-e-post, putter jeg igjen et junk-mail. Og det betyr at neste gang den avsenderen sender et eller annet til meg, enten det er platekompaniet eller hvem det måtte være, så går den rett i søppelposten. Og det er enklere enn å avmelde. Så ofte så bare så høyreklikker jeg på den mailen, og så sier jeg putt i junk. Og samt på telefonen. Når noen som ringer på en sånn salgsfirma, så putter jeg i avvisningslisten. Så du filtrerer bort. Så selv om du får mer mail enn noen gang, så har du et filter da, som er strengere og mer effektivt enn det du har hatt noen gang før. Og det kan hende at gjør det lettere å holde konsentrasjonen. Så du får inn mailer av mail, og så har du et filter her, som bare slipper gjennom noen få. Og så det er en måte å tenke på. Så når jeg får mail nå, så er det viktig mail. Så å si bare det, for alt annet tas vekk i filteret. Det jeg da gjør, er at jeg kjører alt det søppelposten til en egen folder her, sånn som Microsoft Outlook gjør, junk mail, og så ved jevne mellom, så ser jeg veldig fort gjennom den, tilfelle, for av og til så hender det at en melding går feil vei. Det er en ekte melding som ser ut som søppelpost. Det er gjerne ofte kvitteringer hvis du har kjøpt ting på nett og sånne ting, kan lett komme hit. Enten som spam eller som søppelpost. Så jeg pleier å gå gjennom de, og før jeg sletter de for evig og alltid. Så det kan godt hende at med hjelp av sånne filtre, at vi klarer å ta vekk det som forstyrrer. Og at vi etter hvert innser at hvis vi er på møte, så må vi være til stede på møtet, og da kan ikke vi sitte og lese e-posten vår, eller følge med på telefonen. Det her, put your mobile phone here, det her er et skilt fra et engelsk teater. Så det står en bøtte med vann, og står det put your mobile phone here. Altså en pen oppfordring om å skru av mobilen. Og som jeg sier her, jeg må velge om jeg skal delta, følge møte, foredraget, eller hva, eller ikke. Og et alternativ til å gå på et kjedelig møte der du sitter og leser e-posten, er selvfølgelig å bli på kontoret.
men ikke gå på det møtet. Og ideen om å gjøre to ting samtidig, både høre på foredrag og lese e-post, det holder ikke. Jeg har summert det kapitlet opp alle sånne ting som skjer med teknologien. Det andre er en effekt når nybegynner bruker PowerPoint. Det er mer utdypet i boken da, men da bruker de absolutt alle effekter. Altså da kommer argumentene inn fra venstre, høyre, opp, ned og sånne ting. NRK for mange år siden fikk en sånn maskin som kunne lage sånne flotte overganger fra en scene til en annen, sant? At ting eksploderte eller roterte rundt og så videre. Og den brukte de mye et halvt år, og så plutselig så var de tilbake til den måten de tar en overgang på i dag. Et bilde, neste bilde, ingen deal. Og grunnen til dette er jo selvfølgelig fordi at hva er det du vil fokusere på? Hver reportasje eller overgangen mellom reportasjene. Og det samme med PowerPoint. Det er jo meningen og budskapet du skal frem. Det er av og til at du kan bruke sånne argumenter som kommer inn fra ene siden og andre siden. Men jeg tror det er helt det ytterst sjeldent jeg gjør det. Kanskje hvis du skal ha et overraskende tall, så kan det komme inn etter hvert. Men stort sett så bruker jeg PowerPoint på denne måten her, opp med alle argumentene. Men det minner meg om, når vi var på skole i gamle dager, så tegnet vi en tegning her, og så laget vi border rundt, og så brukte vi veldig mye effekt på borderne, så det skulle se veldig fint ut. Men hva er problemet her? Borderne tar vekk fokus på det du egentlig har gjort. Og sånn er det med, hvis du bruker for mange finesser i PowerPoint, så tar det vekk fokus fra budskapet ditt. Så det er også en sånn teknologifeil vi kan gjøre. Så det som er moralen i det jeg forsøkte å si, teknologien er et verktøy. Teknologien, veldig sjelden har teknologien i seg selv en interesse. Det kan selvfølgelig være hvis du er Apple eller et eller annet, og du skal vise noe nytt, da er det klart at da er teknologien i fokus. Men for alle oss andre så er det et verktøy som vi skal bruke for å oppnå noe. Så det er ikke et mål i seg selv. Blant annet for disse rørleggerne, jeg forsøkte hele tiden å fokusere på det der. Vi skal lage en sånn app som rørleggerne kan bruke ute på jobb. Hva er hensikten? Hensikten er å gjøre rørleggerens arbeid enklere enn før. Det er den eneste hensikten. Teknologien er et middel for å oppnå det der. Men det er ikke nødvendigvis det eneste, men det er veldig viktig at vi lager ikke datasystem for datasystemene sin skyld. Vi har snakket før om dette reiseregningssystemet til høyskolen, det er ESS. Og det oppfatter jeg litt er teknologi for teknologiens skyld. For når jeg er på kurs og rekker opp hånden og spør, hva er egentlig målsetningen med det systemet her? Så er de svarskyldige. De vet ikke hva målsetningen er. Og målsetningen kan jo ikke være å lage et reiseregningssystem. Det er jo ingen målsetning. Målsetningen må være, hva skal de svare? Vi hjelper dette nye systemet her, så vil du bruke 2 minutter på å legge inn en reiseregning i stedet for 10 minutter som du brukte på det papiret du hadde før. Men det er omvendt med det systemet. Da jeg før brukte 5 minutter på å fylle ut en reiseregning på papir, så bruker jeg noen halvtime i datasystemet. Og hvis du definerer en helt klar målsetning, altså hjelpe brukeren, det vil kanskje være første punkt i hver målsetning. Det er viktigst. Og så må de neste gang tenke på hvordan kan vi hjelpe brukeren. Og hvis vi tar igjen reiseregningseksempelet, så er poenget at det er ingen her som er ansatt for å skrive reiseregninger. Det er en sånn B-aktivitet. Kan du bruke mindre tid på det, så er det en fordel. Det er ikke sikkert du skal bruke mindre tid på veiledning, så det er ikke sikkert en besparelse, en reell besparelse. Men på reiseregning, som er en sånn aktivitet som ikke er en viktig aktivitet, så jo mindre tid du bruker, jo bedre er det. Og der må målsetningen være hjelpe brukeren, slik at brukeren sparer tid. Når jeg jobber i industrien, så kan det være ett argument å spare tid. Det er ofte det viktigste argumentet, men det kan også være et argument å heve kvaliteten. Og ofte klarer de å kombinere de to tingene. Yes, vi sparer tid, men samtidig øker vi kvaliteten. Men et hvert datasystem skal ha et motiv som går på brukerens situasjon. Så når vi lager et system for rørleggerne, så skriver jeg om igjen det notatet. Hensikten er å gjøre hverdagen enklere for rørleggeren. Dette systemet skal være rørleggerens gode venn, til å dokumentere og så videre. Han skal ikke oppfatte seg noe herk, for det har ikke noe hensikt.
Så ofte ser vi at teknologien tar overhånd. Du skal lage komplette, framtidsrettede og smarte løsninger. Og det er veldig komplisert og tar tid, og så glemmer en brukerens umiddelbare behov. Så prosjektene blir en fiasko. Altså, du går for langt i stedet for å tenke hva dekker brukerens behov her og nå, og så lager du et enkelt system i første omgang. Det er klart at det kan ikke bli for enkelt, det systemet, for da vil jo brukeren ikke oppfatte at det har noe særlig effekt. Men du må hele tiden tenke på brukerne. Hva er det vi vil med dem? Dette er viktig. Teknologien er, for de aller fleste av oss, så er det et verktøy. Men selvfølgelig er det da unntak hvis du jobber i en teknologibedrift, som eksempel Apple eller Microsoft. Da er jo teknologien i fokus. HIMOLDX er et eksempel på at vi valgte en enklere løsning. Uninett var her og ville tilby en fremtidsrettet løsning, koblet mot alle Uninetts tjenester, smartboard og masse annet. Smartboard er da skjermer som kan vise her, men som du også kan skrive på. Som veldig mange videregående skoler har, men som ingen bruker. For det i praksis så trenger ikke du så veldig mye å skrive. Hvis du skal skrive, så kan du skrive på en tavle. Så Uninett vil lage det som neste generasjons løsning. Veldig dyr, men så har Per Christian her, han har satt på en mye enklere løsning. Med opptak på video og lyd. Og så vi stoppet denne galskapen her, laget en enkel teknisk løsning, sparte mye penger. Men igjen så ser vi at han kan være litt for enkel. Det her med at mangler feedback er ingen god idé, så det må vi fikse. Men vi trenger ikke tusen andre ting. Vi trenger ikke kobling til e-mail og andre tjenester på Uninett. Et annet eksempel, nå fikk jeg nettopp en sånn melding fra Universitetet i Bergen med hva de skulle se på utvikling av ny programvare for undervisning, og da vil de vite, trenger du kommunikasjonsmuligheter til studentene osv.? Hva sa form? Og så dele dokumenter med studentene, dele bilder med studentene. Ja, sier jeg, men som jeg har sagt før, svaret var Facebook. Det er ingen vits å lage det der på nytt igjen. Du har det i Facebook. Og greit nok, Facebook er et stort amerikansk firma, og det kan hende vi blir bundet litt av dem, men ikke mer enn at hvis Facebook går dukken, eller Facebook putter for mye reklame på sidene sine, så kan vi alltid finne en annen løsning. Men inntil videre er det en god og gratis løsning. Yes, det var alt jeg ville si i det kapitlet der. Jeg vet ikke hva vi gjør, vi tar det her neste gang. For vi ser at nå har vi bare noen få kapitler igjen, og det her tar vi neste mandag. Det der er veldig lite. Så vi gir oss neste mandag, og tar vi en forelesning med de her, og så tar vi en og sier litt om eksamen. Og så tar vi pause nå. Yes.